Da er du hjertelig velkommen til Studio Direkte og til kanalen som ikke hverken sover eller slumrer, men vi har gode nyheter. Til og med i disse tider har vi gode nyheter 24 timer i døgnet. Og er jeg så heldig at jeg er kommet inn i stua di i kveld, så har jeg en herlig hilsen til deg. Guds fred, som overgår all forstand, skal bevare ditt hjerte, ditt sinn og dine tanker i Herren. Når problemene vokser over vårt hode, så finnes det et skjulested. Det finnes et gjemmested. Det er Guds fred. Jeg hilser deg med fred. Og må du kjenne denne freden komme over deg akkurat nå. Jesus sier, la ikke hjertet bli grepet av angst. Vi har herlige gjester denne kvelden, vet du. Vi skal få møte Ann-Kristin Andresen. I sin søken etter Gud, egentlig, så kom hun inn i det alternative. Og hun skal ganske tidlig i programmet skal hun fortelle sitt sterke vitnesbyrd. Litt senere i programmet så skal vi få møte mor og datter, nærmere bestemt Rosemarie Karlsen og Sylvia Niklasson. Dette er to herlige damer som har et brennende hjerte, og de synger og spiller, og litt live musikk fra sofaen skal det jo også bli, vet du. Så du forstår, det blir en innholdsrik og spennende kveld som ligger foran oss, og en liten tur nordpå skal vi også. Vi skal ta en liten prat med Per Hansen, som har vært pastor i stort sett i Nord-Norge i veldig mange år. Så vi skal høre hvordan det står til i nord. Det blir også herlig. Så følg med denne spennende kvelden. Og så er vi jo midt inne i en spesiell aksjon. Og nå skal vi bare sette over til et innslag, så skal vi se hva vi må gjøre for å få en høst. Guds fred til alle dere i stuene der hjemme. Jeg skal dele vitnesbyrdet mitt, og jeg vil begynne med et sterkt bibelvers fra 2. Korinterne 14. Og der står det at Satan selv skaper seg om til en lysets engel. Og da jeg var lita, så lærte mamma meg å be aftenbønnen. Jeg hadde kristne besteforeldre som vi besøkte hver sommer, og bestemor hun sang på salmer, og bestefar hadde Bibelen sin ved siden av radioapparatet og hørte på andaktene på morgenene og søndagsgudstjenestene. De bodde på en øy, og det tok lang tid før det ble broforbindelse der. Jeg var også barnedøpt. Jeg hadde gikk på søndagsskole og ble konfirmert. Og så kom jeg til den ungdomstiden hvor egentlig i ettertid jeg skjønner at Gud kalte på meg. Men enda så måtte det gå over 20 år før han fikk hele hjertet mitt. Og det er jeg så takknemlig for. Og da skal jeg ta dere med inn i en sånn sekvens nå, før jeg blir frelst. Og det er da et forløp på 6 år, før det ble bare definitivt tok imot Jesus som min Herre og Frelser. I de 6 årene før så hadde jeg hatt en sånn åndelig opplevelse, og etter den opplevelsen så begynte jeg med en sånn shopping inn i det alternative markedet. Jeg prøvde masse forskjellige typer behandlingsformer, og jeg drev med yoga, og det var alt mulig jeg prøvde på. Og jeg begynte også på Norsk høyskole for helhetsterapi, og jeg begynte å ta kurs i Reiki Healing.
Og så var det sånn på videregående så hadde jeg en venninne, og hun gikk på kristen folkehøyskole etter videregående og ble radikalt frelst. Og vi var sånne hestjenter, og vi var ute og rei, og så og i pinsen og sånn, og så pleide det ofte å blåse, så sier jeg det. Åh, det er typisk, det er akkurat sånn den hellige ånd er. Det er som denne vinden. Og jeg skjønte jo ikke noe hva hun pratet om den gangen. Og hun, men hun begynte jo å be for meg, vet du. Hun begynte å be for meg og var en forbeder. Og så går det i den tida da, når jeg begynner å søke både på helhetsterapi og gå på skole der, pluss at jeg skulle begynne på kurs i Reiki Healing, så kom hun hjem til meg en dag og banka på døra og ville advare meg. Og så sier henne det, Ann-Kristin, jeg vil komme for å advare deg mot å drive med dette her med healing, om egentlig med alt det jeg holdt på med. Men jeg ville ikke slippe inn i huset en gang, for jeg var bare irritert på henne, for det var ånd mot ånd. Det var noe i meg som bare reiste seg mot henne, og så hadde han med seg en bok, og den het «Hvilken Gud er det du søker?» Og så det begrepet Gud, det var jo liksom innenfor med en gang det kom til Jesus, da var det liksom kamp. Så den boken om Gud, den tok jeg imot. Og så kom jeg inn i huset vårt, og så bare blar jeg liksom sånn helt uvilkårlig opp i den boka. Og der er det altså et sånn skrift, det som akkurat som det går opp av boka, og der står det: i hvilket navn legger du hendene dine på menneskene? Og jeg tenkte, herlig land, typisk henne, kristen, besserwisser, gjør alt riktig, og jeg gjør alt feil, jeg kan ikke legge hendene på folk. Og det var jo liksom det jeg hadde lyst til å drive med da. Jeg hadde lyst kanskje å åpne klinikk, og jeg hadde lyst til å hjelpe andre, og jeg hadde lyst til å bruke det jeg hadde lært. Så den boka bare smalt jeg sammen, surret den inn i en bærepose og inn i bokhylla. Jeg orket ikke å se teksten på en gang, jeg bare var irritert. Og så er det jo sånn, vet du, at Guds ord, det er levende, det er virkekraftig, og det er skarpere enn noe tveget sverd, og det går til det det er sendt til. Og i denne settingen da, så begynner det å nærme seg veldig til at jeg skal ta imot Jesus. Og han åpenbarer seg liksom helt sånn personlig, sånn at ting ble liksom avslørt. Og en dag jeg skulle lage middag til familien, så sitter barna rundt bordet, mannen min, og jeg helte vann i en sånn karaffel, og da pleide jeg å hile det vannet. Jeg la hendene på karaffelen for at det vannet skulle være rent. Sånn var det jeg holdt på. Og i det jeg legger hendene mine på den karaffelen, så ser jeg yngste datteren min bare se på meg, og så begynner hun å grøsse. Og jeg tenkte, hva i all verden er det her? Og så begynte jeg også å kjenne litt sånn på den, når jeg gikk på Norsk Høyskole for helhetsterapi, så begynte jeg liksom å kjenne på at det var noe som var litt sånn hardt, eller jeg klarte liksom ikke helt å sette ord på det. Det var blant annet en lærer der som drev med kinesiologi. Han underviste i kinesiologi, og da er det liksom sånn at kroppen skal svare på hva du trenger av vitaminer og mineraler og forskjellige ting. Det er bare som et eksempel. Og jeg husker at han fortalte at han kunne ikke slutte med den behandlingstypen og holde på med det. Hvis han gjorde det, så ble han kjempedårlig. Og han hadde holdt på med det her i 17 år, og jeg tenkte, i alle dager. Jeg begynte å få mange sånne spørsmålstegn, og så var det enda en ting som skjedde i forkant. Det var, jeg skulle opp i stallen og ri, og så skulle jeg måke møkk inn i den boksen da.
Og inne den boksen der jeg holdt på, der sto det jo ikke noen hest. Jeg drev og jobbet og holdt på inne den boksen, og så skulle jeg fjernhile inn i en situasjon som lå framover, som jeg grudde meg til. Og i boksen ved siden av så sto det en hest, og i det jeg tar og så lager sånne tegn i hendene som jeg hadde lært i den andre graden jeg hadde gått på Reiki Healing, i det jeg tegner disse tegna inn i håndflaten min, så blir den hesten i boksen ved siden av helt vill i øynene sine. Han bare stamper med høvene i stallgulvet og pruster, og jeg tenker, hva er det som skjer? Og så var det liksom hele tiden det her som var imellom meg og venninna mi da, at hun hadde rett og jeg hadde så feil. Og så ville jeg liksom, tenkte jeg sånn, jeg ville jo egentlig ikke gjøre noe gærent heller. Og så en dag så skal jeg gå og legge meg, og så sier jeg, og det er vel kanskje min første ordentlige bønn til Gud, som er himmelens og jordens skaper, og Jesus, som er veien til Gud. Det er ikke noen snarveier, det er ikke noen alternative veier, det er én vei, og det er Jesus Kristus. Og jeg skal gå og legge meg på kvelden, og så tenker jeg sånn, ja, kanskje jeg kan bare be Fader vår. Og så sier jeg bare sånn ut i lufta, for jeg skjønte ikke hvem Gud var. Det var så mange guder her i verden, og liksom alle menneskene hadde sin tro, og jeg fikk ikke tak på det. Og så sier jeg bare sånn på kvelden da, jeg skal legge meg, og så skal jeg folde hendene under dyna, og bare be Fader våre, og så sier jeg, Gud, er det en forskjell på det jeg holder på med, og den kristne tro, så må du vise meg det. Og i det jeg skulle til å folde hendene mine, så bare knasa det. Jeg prøvde en gang, og jeg bare måtte riste på hendene, og tenkte, hva er det her? Jeg prøvde gang nummer to, jeg klarte ikke å folde hendene, og riste igjen, og gang nummer tre, jeg klarte ikke å folde hendene. Og da ramlet poletten fra hodet og ned i hjertet. Det er en forskjell på den kristne tro og alt det andre du holder på med. Morgenen etterpå, jeg tenkte, jeg bare følte meg skitten. Jeg kunne ikke ta på noen. Tenkte jeg, hvem skal jeg kontakte nå? Jeg husker jeg drev og vasket hendene mine, og jeg tenkte, jeg har fått noe i meg som må ut. Hva gjør jeg nå? Og jeg måtte jo ringe til den kristne venninna, måtte krype til korset, ta en telefon. Nå har det skjedd noe her, du må komme hjem til meg. Jeg har fått noe i meg som må ut. Det var liksom sånn jeg klarte å sette ord på ting. Og hun kommer hjem i stua hos meg, ingen var hjemme den dagen. Og vi sitter og prater litt, så sier hun til meg, Ann-Kristin, du må forsake djevelen og alt hans verk og hele hans vesen. Og jeg skjønte egentlig ikke helt hva hun pratet om, men jeg sier bare, ja, jeg gjør hva som helst. Bare jeg blir kvitt dette greiene her. Jeg gjør hva som helst. Du må si det høyt, sier hun. Og jeg høyt i stua, vet du. Jeg forsaker djevelen og alt hans verk og hele hans vesen. Og i det jeg sier det, så bare slår det sånne kullekast ut av kroppen min, og beina går som sånne skikkelige trommestikkere, og hun bare ber og ber. Og plutselig så kjenner jeg på en måte sånn skifte da, sånn åndelig, at det var noe sånn stjernedryss, at det var noe skifte i det åndelige, så sier jeg, hva er det her? Det er den hellige ånd. Nå, sier jeg, det vil jeg ha mer av. Ja, og da måtte vi gå på kne og ba til Jesus at han skulle komme inn i hjertet mitt. Og så var det sånn, etter at jeg hadde gjort det, så var det akkurat som det hadde vært et flyttebyrå i huset. Det var sånn ekko
ekkoeffekt i hele huset. Det var som at det ikke var et bilde eller møbel eller gardiner eller noen ting i huset. Og så sier hun det at nå må du fylle opp. For jeg hadde jo holdt på med healing, jeg holdt på med pendle, med yoga, med qigong, med reiki healing. Altså jeg hadde holdt på med alt mulig av det okkulte. Og hun ut i bilen henter kristen musikk og sier at nå må du bare fylle på med lovsang. Og så sier hun hvis det skjer noe i kveld, så må du be om Jesu blods beskyttelse. Og jeg skjønte jo ikke hva det betydde, men jeg tenkte jeg får skrive lapp. Så jeg skrev Jesu blods beskyttelse, og så la jeg den lappen under puta mi, og da var jeg beskyttet. Men i løpet av natta så hadde jeg en følelse at det var noe som skjedde med henne. Og morgenen etterpå så ringer jeg til venninna mi, så sier jeg det at nå skjedde det noe med deg i natt. Ja, da kom disse kreftene som kom ut ifra deg mot meg, men jeg ba om Jesu blods beskyttelse, og det måtte vike. Amen. Ja, det var da faren til Honningdal. Og Jan Honningdal, han synger jo masse her på denne kanalen og er til stor velsignelse. Og nå er jeg så heldig at jeg har denne dama som du allerede har hørt etter sterke vitnesbyrda, Ann-Kristin Andresen. Ja. Fantastisk å ha deg her i dag. Og det sterke vitnesbyrdet som du allerede har delt med oss. Og jeg vet at Gud har jo ført deg videre, Ann-Kristin. Du er jo ikke noen nyfrelst dame lenger nå. Nei, jeg er snart 20 år. Snart 20 år? Ja. Ja. Har du gått med Jesus? Ja. Mm. Så nå kan du virkelig si at det gamle er forganget. Helt forganget. Når du forteller vitnesbyrdet ditt, så er det nesten så at det er rart med tanke på at det var deg. Ja, det er rart. Jeg tenker på det med det sanne lyset. Mm. Mm. Du fikk oppleve det sanne lyset. Jeg fikk oppleve det sanne lyset. Og det ble så sterkt at det var på en måte et veldig alvor også. Å bare gå på den veien. Det var bare min bønn. Og det var jo veldig tøft i oppstart, og det var jo mange tøffe år også. Men det var på en måte ikke noe alternativ. For det her er sannheten. Ikke sant? At løgnen, den må bare, når det blir åpenbart at noe er løgn, da vil du bare ha det som er sant, det som er edelt, det som er ekte, det som er rent. Og Gud, han er jo en hellig Gud. Han er hellig, og han vil ha hele hjertet. Han vil ha alt som i oss er, fordi at vi kan få lov å bli et ærens kar for han. At det er han som skal skinne fram i våre liv. Det gamle er forganget, og se, jeg gjør noe nytt. Nå spirer det fram, skal dere ikke få kjenne det. Det er så herlig, vet du. Ja. Ann-Kristin, jeg tenker på at det er det sanne lys. Plutselig så oppdaget du at det var faktisk djevelen som hadde kledd seg ut. Skikkelig. Som en lysets engel. Skikkelig. Men det er jo veldig utbredt. Ja, skikkelig. Og jeg var så skuffet. Jeg var altså så skuffet at det går an å bli så lurt. Tenkte, er det mulig å bli så lurt? Og jeg husker jeg tenkte, hvor er de kristne henne egentlig? Hvorfor har jeg ikke hørt om det her før? Og det var jo jeg som prøvde da, men det er jo ånd mot ånd, så man skjønner jo på en helt annen måte i dag enn man gjorde før. Men da ble det nesten, nesten sjokkerende. Det ble det. At de troende ikke forteller at det finnes et ekte, et sant lys. Ja. Ikke et lys som fører deg på avveie. Nei, det ble det. Og det ble et alvor, et veldig alvor for meg. Og egentlig også en veldig sorg over alt det jeg hadde
gått glipp av, men Gud sa, jeg skal gi tilbake. Mm. Han gir tilbake, for han lønner den som søker ham. Han lønner det. Når vi setter han først, så gir han tilbake. Så det bare en vei å gå, vet du. Nå det godtgjørelsens tider som har kommet. Ja, ja, ja. Så alt det som på en måte ble stjert fra deg, det blir godtgjort. Ja, det gjør det. Det gjør det. Han kommer og leger, han gjenoppretter. Og man kan få lov å dele med andre det man har gått igjennom selv. Så Guds alle ting skal samvirke til det gode for den som elsker Herren. Det så sterkt. Ja. Men Ann-Kristin, det var ikke sånn at det var en switch sånn. Nei. Så var det liksom alt var bra. Men jeg forstår at du måtte gå igjennom en prosess. Måtte gå igjennom en skikkelig vei. Og det var jo rydding i huset, brenning av alt av bøker og klipping og ødela sånne smykker. Det var viktig for deg. Det var viktig, og det var som det sto i Apostlenes gjerninger, at de brante opp. Og jeg hadde jo ikke lest i Apostlenes gjerninger, men jeg bare tenkte, jeg må ha dette ut av huset. Så det var fram ved grillen det altså. Mm. Og bare, det var meg og Herren, og jeg måtte bare ha det ut av huset. Jeg tålte det ikke, jeg klarte ikke klærne jeg gikk med lenger, eller ikke hårfargen heller. Jeg synes alt var bare avskyelig. Jeg var så varm, vet du. Ja, det var helt... Men det jeg tenker på at det ikke bare døde ting, men den representerer noe. Og det var ting som var innvidd, og det var ting som hadde med åndskrefter å gjøre. Var det du tenker på? Det var det jeg tenker på. Mm. Det var åndelige ting, og bare ha det. Så jeg bare tenker i dag også, folk med Buddha-figurer, det liksom det ene med det andre som kan snike seg inn, som man plutselig kan synes så fint. Men det ikke fint. Det representerer åndskrefter, og går du i en butikk i dag, du ser ikke figurer av Jesus, men det avgudene. Det avgudene. Dere, ut med avgudene etter oppskrifter av deg, Ann-Kristin. Ja, ut med det. Ut med avgudene. Ja. Brenn dem opp, altså. Ja, få det vekk. Men vi skal snakke mer, men nå skal vi en liten tur ut på Kolsenteret. Det evangeliet i ånd og hånd. Troen går ut i armer og bein. Troen går ut i handling. Og Ann-Kristin, vi hørte jo nettopp Arvid Pettersen synge så fint med døtrene sine her. Det finnes intet alternativ. Nei, amen. Og var jo i det man kaller det alternativet. Og du fant ut at det var ikke noe alternativ. Nei. Men når du møtte Jesus, Ann-Kristin, så var det jo en prosess. Kan ikke vi snakke litt mer om det? Ja. Det var jo sånn at jeg måtte rydde, og på en måte at vi jo et tempel for den hellige ånd, og at Gud ville rense meg, og selv om jeg hadde den utfrielsen og huden ba for meg, så hadde jeg også runder etterpå. Så vi må ikke være redd for å snakke om det åndelige, og vi må ikke være redd for at sånne ting kan skje midt i menigheten. Åndskrefter ikke bare i Afrika. Og på en måte også når man har forskjellige sånne alternative ting i huset, så representerer det en åndelighet. Så det ble veldig alvorlig for meg, og jeg var så var, og jeg husker til og med jeg hadde på følelsen at jeg hadde et eller annet oppe på loftet, og så husker jeg ba til Gud for at mannen min skulle synes det var greit at jeg tok hel opprydding på loftet. Vise kvinner bygger sitt hus, vet du. Ja, bare rydde i vei, sier han. Og der var det et eller annet som jeg kjente på at ikke vi skulle ha i huset. Og fikk bare rydda unna, og jeg husker jeg bare ba for huset, rom for rom, om blodets beskyttelse. Og på en måte man kunne ta sånn salveolje over dørene, ikke sant? Ba for eiendommen. Altså, så det har vært bønn, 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 bønn og
Kamp og bønn og kamp og bønn. Det har vært bønn. Altså, Gud hører bønn. Og han hjelper. Han hjelper. Så du gjorde hjemmet ditt som et fristed for den hellige ånd, der Gud kunne åpenbare seg med sin kjærlighet, Ann-Kristin? Ja, det var det helt sikkert som man holdt på med uten at man... Jeg visste jo ikke helt hva jeg holdt på med da. Jeg var jo helt som et nyfødt barn, men Gud bare drev meg inn i det og ledet meg. Og tenk, når vi blir frelst, så kommer den hellige ånd og viser og leder. Og jeg måtte også kutte ut kontakt med de jeg hadde vært i det alternative sammen med. Jeg måtte jo kutte ut alle sånne ting. Du kjente at det var en link til det gamle. Det var en link, og jeg tålte det veldig dårlig. Jeg måtte være sammen med de kristne. Jeg måtte gå på gudstjenester, og jeg bare elsket det. Og det var søndag, jeg kunne pynte meg og dra på gudstjeneste. Og jeg husker også, og det var jo ikke så lang tid som gikk før Gud sa til meg at du skal gi meg vinen. Du skal gi meg vinen. Den lørdagsvinen. Han talte så tydelig. Du hadde jo begynt å drikke av ny vin. Ja. Og det var Herren som bare, det skal du la være. Og han viste meg også det, at du hadde ikke klart å stå i det bønnetrøkket om du drikker av en annen kilde. Så det var sånn tidlig oppdragelse. Og det er jeg takknemlig for. Ja. Ja. Og det tør jeg ikke å røre. Så du ga det til Herren? Ja, og da... gi det til meg, sa han. Ja. Gi det til meg. Ja, drikk dere ikke drukken av vin, men bli fylt av ånden. Det er jo egentlig en motsetning, det der med vin og fylt av ånden. Ja. Så drikk dere ikke drukken av vin, men bli fylt av ånden. Så dere taler til hverandre med salmer og sanger og åndelige viser, synger og spiller for Herren i deres hjerte. Ja, da kan jo noen tro at den er beruset. Mm. For vi blir jo på en måte, når vi blir full av den hellige ånden, Kristin, sånn som du har blitt, så blir jo en sånn glede som er ut av en annen verden. Ja, det er noe helt annet. Det er bare ikke byttet bort mot noe i hele verden, altså. Det er bare faen, jeg er så takknemlig. Så du ble døpt i den hellige ånden, du? Ja, det må jeg ha blitt. Begynte du å tale i tunger, da? Det var oppe på Hedmarkstoppen. Ja. Da sa han, du har det. Ja. Og så var det liksom et ord, og så var det Egil Svartdal som tok oss opp, flere. Så bare sto vi i en sånn ring, og så bare brukte det ene ordet. For det kan være kamp, vet du. Er det meg, eller hvem er det som taler i tunger? Og så ble det en forløsning. Så sa han, bruk det du har fått. Så det var oppøving av sansene ved å bruke dem. Og når du forteller det, Ann-Kristin, så har jeg lyst til å si det til deg. Du som har bare fått ett ord, eller to ord, eller veldig lite, og så er det som den onde plager deg og sier, nei, det er bare noe du det er bare noe du hermer etter noen andre. Mm. Det er ikke noe Gud har gitt deg, ikke sant? Så på en måte så du nesten ikke tør å bruke det Gud har gitt deg. Men nå, fra i dag, så skal du bruke det Gud har gitt deg. Du har ikke lært av en eldstebror, du hermer ikke etter noen. Det er Gud som har gitt deg de ordene, selv om det er bare ett eller to ord. Så vær tro over det lille, så vil Gud sette deg over større ting. Og vi skal snakke mer sammen, Ann-Kristin og meg. Men nå skal vi en liten tur til kålsenteret. Da er vi tilbake igjen her i studio, og jeg er så heldig at jeg fortsatt har med meg Ann-Kristin Andresen. Mm. Og vi har jo hatt en spennende samtale her, Ann-Kristin, hvordan Herren ledet deg og dro deg ut av det alternativet. Og nå er det jo en helt ny tid, og vi kom jo akkurat fra Hallingskarvet, der du var en av talerne, og du hadde jo en sterk tale på formiddagen om bruden som er pyntet for sin brudgom. Sterke saker, Ann-Kristin. Kan ikke du bare dele litt det som ligger på hjertet ditt nå? Det er det at vi må stå sammen
som Guds folk, det ligger på hjertet mitt. At vi må stå sammen, og vi må reise oss i han og i hans veldige kraft, og vi er et legeme, og alle er like viktige, og han vil ha hele oss, og alt hva vi er, og alt. Altså, han bare er så glad i oss. Og den der nærheten til Jesus, det er så mye som kan røve tida vår, og det kan være kristne ting også. Men det står jo det, la ditt ja være ja, og nei være nei. Så på en måte også at Gud må hjelpe oss å beskytte grensene våre, fordi at han vil ha denne førsteplassen i livene våre. Og noen ganger da så må vi si nei, og mennesker kan bli skuffet, så det er på en måte å være sånn løst og fri fra hverandre, men samtidig å kunne reise oss som et legeme, og være rause og romslige med hverandre, for vi er jo på vei hjem til himmelens land, hele gjengen, og så vil vi ha hele Norge med oss. Ja, og der sa du, Ann-Kristin, den nøden. Vi hadde jo noen sterke møter på Hallingskarvet, der vi ba for landet, så vi kjente virkelig Guds kraft. Og da la jeg merke til at du hadde fått en spesiell passion for landet vårt. At du rett og slett sto opp som en vekter. Nød for landet vårt. Ja. Og vi må be. Altså, vi må våke og be. Det er ikke tid for å sove. Det er ikke tid for å trekke seg tilbake. Men bare bære innenfor nådens trone dag og natt det som Gud har lagt ned på hver enkelt sitt hjerte over Norges land, fordi vi vil ha Norge frelst fra nord til syd, fra øst til vest, og han har vektere over landet vårt også, og at vi også må være med å løfte hendene til vekterne. Den ene mannen, den ene kvinnen, det er så viktig, du er så verdifull, du er så viktig, det arbeidet du står i. Kanskje ingen kjenner deg eller vet hvem du er, men du står i gapet for landet vårt, for bygda vår, for bygdene våre, for altså, at man får den nøden ned i hjertet, og det tror jeg mange, mange av oss troende har i denne tida, at vi kjenner på det samme, at det er liksom en sånn trøkk, ja. Altså, om det er fødselsveier, ja. Altså, og vi må bare be at ondskapen skal ikke få taket på landet vårt. Mm. Nei, det er Jesus som skal få taket på Norge, men vi må be og være våkne. Ja, be, så skal dere få. Mm. Og be, så dere ikke skal falle i fristelse. Ja. B er også for vår egen del. For jeg tenker på at vi tror jo, og en bør jo ikke akkurat tro det heller, en forstår det, bare for å se seg rundt, at det er faktisk begynt å bli mørke, og det er begynt å bli natt. Ja. Og vekterne, de er jo noen som er våken om natta. Så kanskje det er et spesielt kall til vekterne i denne tida, Ann-Kristin. Ja. At de som har blitt slitne i å stå der og be, og en kanskje ser etter bønnesvar som ikke kommer. Hva tenker du om de vekterne som kanskje har liksom, akkurat som Moses, deres hender har begynt å dale? Ja, da må vi være hender som kan få være med å løfte vekternes hender, og de, ja, de som står, eller det er jo så mange som ber, at vi kan egentlig sammen løfte hverandres hender, altså. Løfte hendene til alle de som ber, og være en bønnestøtte for dem som er i bønnetjeneste, og det er jo alle vi som tror. Vi har jo nød, og vi ber jo, men at vi skal bare få kraft til å ikke gi opp. Og vi må bare, og så lenge Moses holdt armene sine oppe, vet du, så var det seier over Israel. Og så lenge vi holder dette bønnearbeidet opp,
oppe der vi kalt til å stå i bønn, om det over familien, eller om det i menigheten, eller bønnefellesskap hjemme, eller du alene, så skal vi bare be om bønnestøtte. Mm. Og jeg tenkte på Moses. Mm. Til og med hans hender, de sank ned. Da måtte det komme noen ved siden av som kunne løfte dem opp, så han kunne fullføre sin gjerning. Og da var det jo ikke bare Moses som løftet hendene, men det hadde betydning på slagmarken. Og da tenker jeg at vi må holde de oppe, de som står i tjenester, i fronten. Og hva tenker du, Ann-Kristin, at om Visjon Norge som en sånn, på en måte, er en sånn frontkjempesoldat da? Trenger forbønn? Ja, dere trenger masse forbønn. Vi trenger masse forbønn. Ja, det gjør dere. Virkelig. Og det skal dere få, det skal dere ha. Visjon Norge må bare bestå. Ja. Det er i hvert fall helt sikkert. Det er kjempeviktig arbeid, det dere gjør her. Og at vi får lov å smake den salvelsen bare ved å sitte hjemme i vår egen stue er helt fantastisk. For det er jo noe som flyter ut fra dette stedet. Og det er evangeliet i ånd og i hånd. Mm. Og jeg tenker at vi må komme bare med en kraftig oppfordring til mennesker at de må også be for denne kanalen, at den kan få lov til å holde seg på lufta. Amen. Mm. Amen. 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 Ann-Kristin, du har fått det spesielle budskapet om bruden som gjør seg klar. Ja. Tenker du, hva tenker du rundt det? Tror du at Jesus kommer snart? Ja, jeg tror det. Ja. Jeg tror det. Jeg tror virkelig at han kommer snart. Jeg tror det. Og da skal vi få lov å gjøre oss rede, ikke sant? Og da er vi sammen med han. Da vil vi være sammen med Jesus. At det har høyest prioritet i livene våre. Tett ved meg er det et sted. Ja. Stille deg der. Ja. Ann-Kristin, det var fantastisk å ha deg i studio. Høre ditt brennende vitnesbyrd. Og høre den passion Gud har gitt deg for både folk og landet. Og må Gud velsigne deg til å stå i den tjenesten som han har kalt deg til. Og jeg er sikker på, jenter, at vi skal ha Kvinneviken på Hallingskarvet igjen. Og da vil vi i alle fall at du skal være med, Ann-Kristin. Og da skal vi si fra når det blir. For det skjer masse ting her på Visjon Norge. Og nå skal vi bare se et lite innslag før vi får en liten tur innom kollsenteret. Herlig! Nå er jeg så heldig. Nå har jeg fått flott besøk igjen i sofaen her, og det er jo mor og datter. Sylvia Niklasson, Rosemarie Karlsen, hjertelig velkommen hit. Og jeg gleder meg veldig til at dere skulle komme, for vi har jo snakket sammen litt før. Og jeg er sikker på mange av seerne har sett på Hjertets sang, og da har du sett på disse damene her synge så herlig for oss. Men de gamle har rangen. Du er jo ikke gammel da, men Sylvia, du har rangen. Du er i alle fall eldst. Det er man jo gjerne når den er mor. Så bør den jo være eldre enn datteren. Ja, det er sant. Så Sylvia, flott at du kom hit i dag. Kan ikke du fortelle litt om din bakgrunn og veien dit du er i dag? Du har en tøff bakgrunn, Sylvia. Ja. Ja, hva er tøff dame er du? Ja, jeg vet ikke riktig hvor jeg skal begynne enda. Du fortalte meg på Greenrommet at du var jo vokst opp på barnehjem. Og, ja, da, jeg ja. Ble satt der da. Mm. Og når jeg hadde gått ut 9. klasse på skolen, så måtte jeg dra. Mm. Og da var det ikke noe liksom, som kom og hentet meg. Det var ikke noe hjem. Oppfølging liksom? Nei.
Så jeg hadde jo ingenting da, for at det var jo slik at når reisendes barn kom på barnehjem ofte, da, så ble de tatt ifra foreldre. Ikke, det var jo ikke noe besøk fra dem. Nei. På de årene jeg var der, altså. Men jeg kom jo i kontakt med mamma, da. Og da ble vi sammen, da, og mm. hele tiden, da, resten av, helt hun døde. Sterkt. Ja. Sylvia, du fortalte meg om din frelsesopplevelse. Ja. Det var jo veldig spesielt med både deg og mannen din. Kan ikke du fortelle oss om det? Jo, vi bestemte oss en dag at vi skulle ta en pause fra hverandre. Mm. Og han var svensk, og så han dro til Sverige, og Rosemarie var lita da, og var med meg. Og så gikk det vel noen få dager, tror jeg. Så ble jeg vekket tidlig på morgenen. Og da var det en sånn kraft i hele rommet, stemning. Og jeg tittet opp med dyna, og det var et lys. Og det var noe så himmelsk. Og jeg visste at Jesus var der. Jeg behøvde ikke spørre hvem er du. Man var innhyllet i et sånt lys. Men det var kraften og den kjærligheten. Så taler han. Men jeg med dyna her. Vil du ta imot meg? Ja. Jeg lytta. Sa ingenting. Jeg klarte ikke å si noe. Tre ganger spurte han. Ja, sa jeg. Burde ikke si det høyt heller. Og da, vet du, så skjedde en sånn forvandling i meg. Det er liksom han flyttet inn i mitt liv. Mm. Og det... Og så sovna jeg. Og våkna jeg. Så lå jeg kjent etter. Har jeg drømt? Det hadde jeg ikke, for da kom samme kraften igjen. Ja. Og den velsignelsen, han liksom, det er veldig vanskelig å forklare det i ord. Så tenkte jeg at nå må jeg låne en telefon, jeg hadde ikke det da på den tiden, og ringe ned til Sverige da, til han jeg var gift med, og fortelle det, hva som har skjedd. Og når jeg var på vei ned til naboen, så kommer naboen mot meg. Det var telefon, sa han. Ja, og da var det Tage, mannen min. Vet du hva som har hendt? Og han snakket jo svensk da. Ja, det vet jeg, sa han. Du har blitt frelst, sa han. Og jeg var et stort frågetekken, vet du. Ja. Hvordan vet du det? Og da sa han det i samme stund, sa han, som du tok imot Jesus, så var Jesus her, sa han. Og sa til meg det, i samme stund, din hustru tar imot meg, så skal du bli frelst. Og det han tok imot Jesus. Fantastisk. Så det gikk dårlig med skilsmissen da? Ja, det ble jo ingenting av den. Og da tenker jeg på det som skjedde på korset, at han gjorde de to til ett, han reivende fiendskapet på korset, og at dere begge to kom til korset og opplevde enheten med Jesus og enheten med hverandre. Og samme ånd. Ja. Og samme kraft. Og ja, det er... Og det holder ennå. Da begynte det et helt nytt liv. Mhm. Ja. Helt nytt liv. Ekteskapet også ble helt forvandlet. Ja. I samme øyeblikk ble dere frelst begge to. Ja. Men var dere gjenstand for forbønn? Vet du noe om det? Nei, jeg har aldri kjent ikke noen kristne, og jeg hadde aldri vært på møte før. Og så han kom helt av seg selv. Ja.
Men det står jo at den siste tid skal utøse sin ånd over alt kjød. Og da tenker jeg at når Gud utøser sin ånd, da er det jo at den Gud kaller. Han kaller fra solens oppgang til dens nedgang. Og vi er jo skapt til å leve i samfunn med Herren. Og det er jo på en måte en utilfredsstillelse så lenge en bare lever på avstand. Det er som fisken, vet du, som blir kastet på land. Han er jo skapt til å leve i vannet. Det er da han lever og svømmer. Det er da du forstår at vår plass er ikke her. Den er der. Den er der. Og det er dit vi skal. Det er dit vi skal. Fantastisk. Og nå skal vi snart inn på kålsenteret Rosmarie. Vi skal jo snakke sammen nå snart. Ja. Så du må jo bare gjøre deg klar. Og mor og datter. Mm. Det, og dere har jo et helt spesielt fellesskap, dere to, i bønn. Det vet jeg. Vi har det. Så vi henger sammen. Vi er tjukt og tynt. Dere henger sammen. Vi er de nye ektefellene. Når pappa reiste hjem, så har hun meg da. Han har reist hjem, ja. Ja, han har reist hjem. Mm. Men de fikk jo vite at han skulle reise hjem da, så. Mm. Ja. Så dere fikk vite, fikk varsel? Ja. Ja. Hvordan skjedde det? Han sovna inn. Ja, altså, jeg fikk jo vite det samme kvelden jeg parkerte bilen på gårdsplassen. Ja. Og da bare... Han skal hjem. Å ja, så gikk jeg inn, og så sa jeg til pappa det at har Gud snakket med deg? Og da satt han og fliret og lo, og så fortell hva han har sagt nå, sa jeg. Mm. Og han visste hva jeg mente. Og så så han på han alene, så sa han, se hun tittar på meg. Han ville ikke si det for henne, da, men han alene skjønte jo det likevel. Og vi fikk ha en fin kveld. Jeg ba for pappa. La hendene mine på ørene, så han hadde tette ører. Mm. Og vi hadde en fin... Han hadde ikke en rynke. Han var så fin. Og på morgenen så hadde han sovnet inn. Og da var det en sånn himmelsk atmosfære i huset. En sånn fred. Du kjente at... Du visste hva som hadde vært der og hentet han. For det var helt spesielt. Fantastisk. Så, og han fikk jo se inn i himmelen. Han fortalte han så tinder og torn. Han visste liksom hvor han skulle også. Så dette hadde han fått sett. Ja. Så vi har et herlig gjensyn. Vi har et evig håp. Ja. Og et herlig gjensyn. Vi skal leve om vi enn dør. Herren har fortrolig samfunn med den som frykter ham. Sterkt å leve med Jesus. Nå skal vi ta en liten tur ut på kålsenteret. Ja, det skal vi ha, dere. Live musikk fra studio. Og Rosmarie, her sitter jo du med en spesiell sang. Ja, den har ligget bortgjemt siden jeg gikk i 7. klasse. Da satt jeg og mamma, så fikk vi nåde til å skrive den. Og den ble hun påmint om. Så vi har dratt den fram igjen, og nå har den blitt til velsignelse for oss selv. Så det har blitt, det er en lovprisningssang. For vi var jo så takknemlige for hva Jesus gjorde i livet vårt når de ble frelst. Mm. Så ble jo livet, det ble jo veldig forandret. Mm. Så da, du merket det du også? Ja, jeg merket det. Livet ble helt nytt for dere ungene også. Ja, en trygghet, og Jesus var liksom, ja, alt. Mm. Mm. Skal vi ta den? Ja. Og vi priser deg for alt du gjort for meg. Og vi takker deg, vår Herre og Gud. Og vi lover deg til dagen kommer. Da vi skal reise hjem til deg i bryllupsgrunn. Ja, jeg skal lære deg for alt du gjort for meg. Du ga meg evigt liv på Golgata. Du soner synden min. Du
hjerte da du ropte på et kors, det er fullbrant. Og vi priser deg for alt du gjort for meg. Og vi takker deg, vår Herre og Gud. Og vi lover deg til dagen kommer, da vi skal reise hjem til deg i bryllupsgrud. Ja, jeg elsker han som bar min plage opp på et kors en gang, ja, for lenge siden. Han tok min synd og skam. Derfor vil jeg ære Jesu navn, skal læres hele dagen lang. Og vi priser deg for alt du gjort for meg. Og vi takker deg, vår Herre og Gud. Og vi lover deg til dagen kommer, da vi skal reise hjem til deg i bryllupsgru. Sterke saker, dere. Vi kjenner bare at det går rett til hjertet, dette av Rosemarie. Og Sylvia, det bare går rett inn, altså. Det er liksom så barnslig sang, egentlig. Mm. Men det var liksom, vi tok jo mot Jesus, og vi følte jo han, og alt var jo som på barnesteg. Mm. Og så tenker jeg på det, vi skal jo, vi blir jo ikke Guds voksne, vi blir Nei. Guds barn. Mm. Og tenk på at det er noe med den barnslige tilliten. Ja. For når vi er barn, så tror vi at pappa er den verdens sterkeste mann. Mm. Og vi tror at han kan ordne opp i alt. Mm. Og vi tror at ikke noe er farlig, for mamma og pappa ordner opp for oss. Ja. Og jeg tenker på noe av den tilliten skulle vi kanskje bevart innenfor Gud. Da. Ja. Det er enkle, barnslige... Ja, tilliten. Ja. Vi har fått barn på det, sånn står det. Ja, ja. Og jeg ser barnebarnet mitt som blir 2 år. Han, altså når jeg ser, han er så rein. Mm. Og så ser jeg det at han tror alt, han. Ja. Og Jesus sier jo det at vi må ta imot Guds rike som et lite barn. Altså vi kommer ikke inn. Altså ser i Guds rike om vi ikke tar imot som et lite barn. Mange synes det er veldig vanskelig. Hvordan skal vi gjøre det? Jo, vi må bare tro og ta det imot. Barna gjør det. Ja. Hvis du ser på barna, hva troskyldige de er. Vi skal være likedan. I både ondskap står det også. Mm. Når vi er slemme. For vi kan være slemme av og til. Mange kan det, men at vi kan komme som i barnslig tillit og gjøre opp våre saker med hverandre. For vi er liksom, vi er barn. Mm. Dette her er viktige sannheter. For på en måte så vokser vi, og på en måte til manns modenhet, som det står. Men at aldri må vi miste den barnslige Nei. Tilliten, at vi alltid er Guds barn. Mm. Ja. Altid være, høre han til, vet du. Mm. Så. Rosemarie, du har jo også et veldig sånn sterkt og nært, og på en måte sånn forhold som et, nå er jo du en moden, sterk kvinne i Kristus, men samtidig så har jo du den barnslige, sterke tilliten til Herren i både små og store ting. Ja, jeg har det. Hvordan involverer du Jesus i hele ditt liv, Rosemarie?
Han er egentlig begynnelsen og slutten og midt på. Ja. Han er ganske bibelsk det. Han er alfa og omega, begynnelsen og enden. Ja, så han er egentlig alt. Så jeg må jo si det ærlig at han uten Jesus så hadde det vært veldig tomt. Mm. Han har gjort meg til den jeg er i dag. Han har formet meg gjennom mine leveår. Og jeg må si det at jeg setter all min lit til han. Selv vi kan møte prøvelser og sånn, og så er det mange som vil anklage Gud. Hvorfor? Men jeg vil ikke gjøre det. Nei. For han er, han vet best, har jeg finnet ut. Han vet best, det beste for meg. Ja. Mm. Så Jesus, han er fin sånn, altså, for han er så enkel, han også, sånn som meg. Og han er enkel. Og han satte seg ned ved synderne og tollerne. Og hadde du en markert frelsesopplevelse, du? Mm. Ja. Han kalte det? Meg på, et lite på en liten pinsemenighet i Dalum i Sverige. Mm. Så jeg tror jeg gikk i 5. klasse. Og da fikk jeg bare, jeg husker ikke hvordan, men jeg fikk bare sånt frelseskall. Og jeg springer frem til forbønn og tar imot Jesus, og så ble jeg født på ny. Og jeg hadde jo ikke levd noe sånt liv, liksom, som, men alt ble forvandlet inni her. Men ukene før det skjedde, så hadde jeg en drøm. Altså drømte jeg at jeg så et svært ildkors på himmelen, det brant det korset. Og i midten så var det noe svart, og jeg visste ikke hva det var. Men jeg skjønte det senere at det var min synd som han tok på korset. Og så hjemme da, så hadde jeg laget et lite bønnealter ved senga mi. Det er et sånne vage minne mi. Men jeg husker jeg hadde et bønnealter, og der hadde jeg lagt en boks. Jeg tror jeg la bønnene mine oppi. Og dette her hadde ingen lært meg, men det gjorde jeg. Jeg laget et alter på rommet mitt for Herren, og der hadde jeg Bibel og... Og det var sånn barnslig tilbedelse av Jesus da. Så, og så viste han meg, begynte han å vise meg ting. Ut fra skriften og ting jeg fikk se da, så viste han tilbake til skriften. Og, ja. Sterkt. Og det han startet med, det er egentlig at han skulle komme igjen. Mm. Det fikk jeg vite. Han kommer snart. Det skal vi snakke mer om, Rosemarie, at Jesus kommer snart. Jeg bare fikk lyst til å komme og trykke litt mer på det svarte punktet på korset. At du skal se dine synder henge der. Du skal ikke lenger plage deg selv, pine deg selv. Du trenger ikke å straffe deg selv for ungdommens synder. For straffen ble lagt på ham for at du og jeg skulle ha fred. Og ved hans sår, så har vi fått legedom. Det er noe som er ferdig. Det er fullbrakt. Vi skal snakke mer sammen, og vi skal komme tilbake her. Og da skal Sylvia og Rosemarie skal synge mer for oss. Men nå skal vi ha et lite besøk ut på Kålsenteret. For du vil vel være med og holde denne kanalen på lufta? For du vet, vi får jo ikke potet en gang når høsten kommer, hvis vi ikke har gitt den fra oss og satt den i jorda. Men den som sår, det er den som høster. Vær så god, Svein og Miriam. Jeg er så heldig, vet du. Nå er vi tilbake her igjen. Og vi har jo live musikk i dag. Her er det ikke noe juks, Rosemarie. Nei, her er det rett virkelig, på. Ja. Og du sitter jo med en veldig spesiell sang her, og du. Ja, jeg kan fortelle, jeg hadde en drøm for ikke så lenge siden. Så drømmer jeg at jeg sitter på huk, og så akkurat som jeg stryker i jorda, sånn som Jesus gjorde når kvinnen ble grepet i hor. Og så bare at jeg sitter ned nå, og så hører jeg alle anklagende stemmene som sier, pass deg for den har gjort sånn og sånn og sånn. Og begynte å bare bombardere. Mange gjorde det, en folkemengde. Og jeg hører alt sammen.
Men så er det som at Jesus kommer, så salver han øya mine. Og jeg sitter og stryker sånn. Og så svarer jeg, kommer det svar. Jeg ser kun en som Jesus elsker. Og jeg tenker at Jesus, han ønsker vekkelse, og han kommer til å gå inn blant mennesker nå som er i det dypeste mørket. Kanskje som mange kanskje ser på som farlig og forskjellige greier. Men nå skal vi tenke på det er Jesus, det er en som Jesus elsker. Og vi kan få et sånn salva syn. Men da, for han har øyensalve, så vi kan se, sier han. Han kan gi oss det. Og den sangen som jeg har med, jeg har ligget i 6-7 år. For det var egentlig, jeg fikk se inn i et liv. En liten gutt. Så fikk jeg se hjemme hvordan han hadde det. Og jeg fikk se at det var kaos. Jeg fikk se han tok hand om seg selv. Og kanskje du hører nå, så skal du vite det at Jesus vet alt. Faderen han drakk, mora satte sprøyter, men han stelte for sin mor. Han tok hand om mammaen sin. Og Jesus han har tenkt å gi deg liv på nytt. Det er det sangen handler om, å gi deg liv på nytt. Så han, denne er nok voksen nå, men dette var barndommen. Et liv i et hjem fylt av rus. Og jeg fikk se den lille gutten, og jeg fikk kjenne på den sorgen og smerten han bar innvendig. Og så fikk jeg skrive det ned, og så ble det en sang som jeg tenkte jeg skulle synge. Så bra, Rosemary. Vær så god. Takk. Ja. I et hjem fylt av fyll og bråk, stadig kaos, med en mor som satte sprøyter og en far som drakk og lo. I et hjem fylt av uro vokste du opp. Alene du tok hånd om deg selv, stelte for din mor da hun var syk, og den klapp du fikk som takk var for deg så stor. Og din far var fylt av sorger, hans klær ble slitt etter hvert, og en sorg, smerte og nød i hjertet ditt var stor. Jesus vet at han skal lege dine sår ifra av en overdose. Du gråt for deg selv, og du lovet at du aldri igjen skulle elske, og du ble hardere og hardere for hver dag.
finner vi den. Se frälsaren Jesus väntar dig. Och en kraft du nå känner utöst från Jesus. Kärlighetens balsam strömmer in. Det at mora var den store kjærligheten denne gutten hadde. Mm. Var mora. Og så ble hun borte. Mm. Så ble han fylt med bitterhet. Mm. Det var den eneste kjærligheten han hadde, var mora si. Og når hun ble borte, så ble han bitter, og han var bitter på faren. Og Jesus sier det, han skal gi deg liv på nytt. I overflod. Så nydelig. Det er legedom. For hjertesår helt fra barndommen dere. Ja. Nå skal vi øyeblikkelig tilbake i studio her, men det er en bittelite innslag som kommer nå. Hva vil Visjon Norge? Dele evangeliet om Jesus til frelse og helbredelse. Stå kompromissløst for Israel og Guds eget folk jødene, et reformert Skandinavia. Derfor sender vi TV i hele Skandinavia, 24 timer i døgnet hele uka. Se visjonnorge.com. Det er evangeliet i ånd og hånd som går ut her fra Visjon Norge. Det er budskap til frelse og helse og utfrielse, både hjemme og ute, Moldova og Albania. Evangeliet går ut, og vi arbeider mens det er dag, natten kommer. Da ingen kan arbeide. Men nå, dere, kan vi få lov til å være med og investere et sted der ikke møll og rust tærer, der ikke tyver bryter inn og stjeler. Men det er ikke en børs som går rett ned, men det er en investering for evigheten. Det er det eneste vi får med oss. Det er de vi har vunnet for Herren og for himmelen. Sylvia, dette er ditt hjerte. Å vinne mennesker for Gud. Mm. Og nå er jo dere ute og er jo blitt rene evangelistene, Rosemarie. Reiser du sammen med mora di og søstra di? Hvordan er dette her? Ja, vi er ute og synger og vitner, kan vi si da. Og dere kom jo fra Telemark. Ja, vi hadde en møtehelg der. Og det var veldig spennende. Veldig fin. Det er så fine folk der. Ja. Veldig fine folk der. Mennesker som er som bibeltro, bønnemennesker, som vil ha vekkelse i fjelltraktene sine. Og vi har vært heldige å få lov å komme dit noen ganger. Var det noen ufrelste på møtene der? Ja, det var, jeg visste ikke om det, men det var fullt av bønnebarn som hadde kommet på møtene for å høre. Tror du det er en lengsel spesielt blant bønnebarna nå? Jeg tror Gud drar dem. Jeg tror han drar dem, for de vet innerst inne at Jesus lever. Mm. Så, men jeg var veldig overrasket. Det var fullt av bønnebarn på lørdagsmøtet som vi hadde. Og, så vi fikk være med å dele og så det evangeliet. Så med toner og vitnesbyrd. Herlig. Ja. Og Sylvia, du er jo også sånn som, du får jo sanger hele tiden. Av og til. Ja, men er det på en måte nesten som at Gud gir deg sånne små prekener, bare at han gir deg det i sanger? Ja. Jeg flyr aldri og leter etter sanger. Nei. Det kommer. Det kommer? Ja.
Hvordan skjer det? Nei, altså, det kan være en tanke jeg får om noe spesielt. Mm. Så kanskje jeg tenker på det, og tenker jo ikke sang da. Nei. Men så får jeg, nei, dette må jeg skrive ned. Og da, det er ofte slik det kommer da. Og da gjør jeg det, og da får jeg toner og tekst da. Mm. Mm. Og dere synger jo mye av disse sangene sammen nå, Rosemarie. Mm. Vi gjør det. Vi har jo synget siden jeg var lita. Mm. Så jeg kan røpe for seerne at det skal vi ta grundigere senere, men begge disse damene har faktisk akkurat sunget inn hver sin CD. Men det skal vi snakke mer om en annen gang, og da er det jo en historie bak nesten hver eneste sang, Rosemarie. Ja, det er jo egentlig egen det. Egen historie. Mm. Ja. Det er sterkt, vet du. Mm. Men nå er det sånn at vi må rett og slett ut på callsenteret. Det er jo spennende å se da, hva som skjer der ute, om du er med og bærer denne store skurtreskeren i denne tida for høsten. Den er moden, men arbeiderne er få. Men vi kan være med og bære så de som går kan få lov til å utføre jobben. Vær så god, Miriam og Svein. Herlig toner, Per! Og hjertelig velkommen inn i studio er du. Og nå er det jo allerede et helt år siden du sto på tunet på gjestegården og sang «Ingen er så full av nåde, selv om jeg er svak som et siv, dog er Jesus mitt liv». Det er sant. Det er sant. Hvordan er været i nord nå? Har sommeren kommet? Akkurat nå så er det kommet litt sommer, Jan. Vi har vel en 10-12 grader, og det er jo bra til å være her nord. Men litt overskya, litt sol og litt sånn forandring. Og det er bare fint. Så det er bare fint. Og ja. Per, du har jo vært pastor nesten hele ditt liv, og for det meste kanskje i Nord-Norge, stemmer det? Ja, det stemmer. Det stemmer. Jeg begynte jo allerede som pastor da jeg var bare 21 år. Mm. Så jeg var vel en av de yngste pastorene i Norge på den tid. Ja. Du sa ikke jeg er ung. Jeg er for ung. Neida, så hadde det gått slag i slag da, fra den ene menigheten til den andre her nord, og så var vi en liten tur sørover i Telemark. Men så ville vi nordover igjen. Ville nordover igjen. Og nå er det Harstad. Ja. Nå er det Harstad. Hvordan er det, Per? Er det en åpenhet i befolkningen? Ja, det er det jo egentlig. Men vi har vel litt for lite... kontakt med folk utenfor menigheten, mm. sånn som jeg ser det i dag. Mm. Jeg skulle ønske at vi kunne få mer kontakt og finne løsninger for å komme ut blant folk og få formidle evangeliet på en sterkere måte blant menigmann ute i gata og ute i byen. Tenker du at TV kan være en link inn i hjemmene, at den kan nå ut på den måten? Absolutt. Absolutt. Var det noen respons da, Per, på programmene som dere var med på? Ja, vi har fått en god del respons. Telefoner både fra Norge, fra Danmark, og meldinger på både telefon eller på SMS og mail. Så vi har hatt bra mye respons på det. Vi har hatt samtaler med folk som har grått i telefonen og takket for programmet. Fantastisk! Det var veldig fint. Ja. Og dette er jo veldig stort da, Per. Der sitter du og Toril ut på tunet på gjestegården, synger enkle sanger og deler det sterke vitnesbyrdet
og deres liv, altså vandringen med Herren, det grep jo meg og hjertene, altså det var jo så sterkt. Og tenker jeg på at signalene de bæres da ut til mange ja. Land, og dere får meldinger ja. Tilbake. Faktisk, ja da. Vi har fått melding og bra lenge etterpå fikk faktisk en telefon fra en ungdoms jeg skal si venn av oss som gikk i menighet en av menighetene vi betjente som da flyttet sørover nå, og så ringte han og sa det var et fantastisk program, sa han. Ja, det så stort. Og så bestilte han jo boka også, så han holdt på å leste i den. Og mens han leste i det, så ringte han og ville ha en lang samtale. For dere hadde jo gullbryllup også ja. I fjor, ja. Og det var jo veldig, veldig spesielt. Og nå, akkurat i disse dager, Per, så stemmer det at dere avslutter tjenesten i Harstad? Ja, vi har sagt opp vår tjeneste i Harstad, og vi har jo vært her i 3 år, og prøvd å jobbe litt bevisst for å bygge menigheten og både på det åndelige og det praktiske plan, fordi at her var jo mye forfalt på det praktiske området når det gjaldt menighetsbygget og lokale her, og så vi har fått lov til å ha vært med og gjort en jobb her, og det er vi veldig glad for. Virkelig arbeider altså i Guds rike. Og ja. Du og Toril er jo et helt spesielt team da. Dere står jo sammen i alle ting. Ja, ja da. Vi gjør jo det. Vi var jo i 20 år i Murmansk. Det vil si at vi var ikke der permanent, men vi pendlet frem og tilbake og var en måneds tid hver gang vi reiste bortover og besøkte menighetene, pinsemenighetene på Kolahalvøya. Det var jo 5 menigheter, og så var det 2 grupper i tillegg da, som vi besøkte, som ikke hadde grunnlagt noen menighet som sådan. Men vi fikk være med og forkynne evangeliet, dele våre erfaringer og oppmuntre dem, og både på det åndelige og på det økonomiske plan. Veldig bra. Og kjenner jeg deg godt nok, så vil ikke du slutte nå heller. Du vil fortsette å forkynne, Per. Ja da. Et kall, vet du, som man har hatt helt ifra ungdommen av, det er ikke så lett å legge fra seg. Har du et Guds ord til oss, om du vil si noe helt på tampen? Ja, jeg kan jo... Da kommer det jo for meg det skriftstedet som har vært mitt yndlingsskriftsted helt ifra ungdommen av. Og det er det ordet i salme 23. Herren er min hyrde. Og den salmen, den er jo veldig spesiell. Og du kan egentlig, når du ser på det første verset, det er jo et veldig sterkt uttrykk som blir framholdt der. Herren er min hyrde, og du kan jo si det egentlig på 4 forskjellige måter ved å legge trykk på de forskjellige ordene. Herren er min hyrde. Ja. Du kan også si Herren er min ja. Hyrde. Det er altså ikke bare noe som var en gang eller noe som skal bli en gang i fremtiden, men det er en visshet i vårt indre her og nå. Han er min hyrde. Ja. Og så kommer det personlige da på det tredje setninga. Herren er min. Halleluja. Ja. Det er ikke noe som gjelder bare alle de andre. Noe som, ja, men det gjelder meg personlig. Herren er min hyrde. Også den fjerde måten du kan si det på, det er jo det at Herren er min hyrde. Hva er en hyrde for noe? Ja. Jo, det er en som tar hånd om oss, en som har overblikket, over oppsynet, en som følger med oss, en som beskytter og bevarer oss, og så videre, og så videre. Så det er det ordet som jeg vil dele med seerne i kveld. Takk, Per.
Dette var jo en hel tale, bare på et minutt. Jeg bare sier ja. Tusen takk, og må Gud velsigne deg. Og det var veldig moro at programmet som du var med i fjor sommer har nådd så langt og vært en sånn velsignelse. Og du vet, nå i kveld så er jo vi midt i en innsamling også, for denne kanalen må jo leve, og det er jo en stor dugnad som pågår nå, og jeg er sikker på de i nord vil også være med. Og du hilser Toril så masse, og må Gud velsigne deg fortsatt i livet og i tjenesten, Per. Og vi sier bare på gjensyn, og vi skal tjene Herren så lenge det er dag, for natten kommer da ingen kan arbeide. Ja. Tusen takk for at Tusen takk. Herren være med deg og med kanalen. Tusen takk. Det var gode ord fra en stridsmann i nord. Og da hørte vi dere at signalene hadde nådd både Sverige og Danmark og Norge, og enda så høster en frukten av det programmet han var med på i fjor. Så vi er med på noe stort, og nå skal vi se om det skjer noe på Kolsenteret. Fantastisk. Forbeder, altså. Det er mange som ber. Og det er det som er så stort, at det er evangeliet i ånd og hånd. Og veldig mange av dere som ber, dere ber ikke bare, men dere gir også et håndslag og viser med gjerning at dere setter pris på denne kanalen. Og jeg er så heldig at jeg sitter fortsatt her med Sylvia og Rosemarie. Og nå har vi disse minuttene en bolk til her. Mm. Og da er det noe spesielt som ligger på ditt hjerte, Rosemarie. Og jeg vet mammaen din også har noe på hjertet. Du kan begynne. Ja, det er bønnebarna. Ja. Og det er som at man kan liksom føle at det begynner å bli en bevegelse i den åndelige verden, kan jeg si da. For jeg tror det at det er en bevegelse. Vi står nok foran en strøm altså av bønnebarn som vil komme. Ja. Gud kommer til å gjøre et eller annet, så at bønnebarna kommer til å skynde seg å komme. Og det er jeg overbevist om. Så og familiemedlemmer som vi ber for, vi skal ha bønnesvar. De kommer nå. De kommer nå. Ja, og det sa jeg jo på det møtet jeg var på. Bønnebarna kommer nå, sa jeg der oppe. Og da visste jeg ikke at det var bare fullt av bønnebarn. Salen var stappet full. Tenk det. Av bønnebarn. Ja. Det visste jo ikke jeg da. Nei, men det er som at den blir dratt. Ja, det er en dragning, og det føler at det begynner å skje en bevegelse. Ja. Det er noe som skjer. Ja, for jeg tenker på at det var jo når den fortapte sønn, han vendte nesa hjemover, og han begynte å gå hjemover. Men han var jo ikke hjemme med en gang. Det var jo noen skritt. Og jeg tenker på, når du prater nå, så tenker jeg på, mon tro om det er mange som også i kveld begynner å gå på veien hjemover, at den tar en beslutning i hjertet sitt, at jeg vil hjem. Jeg må hjem. Jeg må bli frelst. Og Sylvia, kjenner du også at det er som et spesielt kall til bønnebarna nå i denne tida, at de må skynde seg. De må skynde seg å komme hjem nå. Mm. For mørket kommer, og mørket kommer over jorda. Mm. Og det er veldig spesielle og urolige tider. Og det er bare ett sted det er trygt å være, og det er å ha sin sak i orden med Jesus. Mm. Ja, jeg vet at Guds ord er sant, fordi at jeg har lest «Hele ditt hus skal bli frelst». Mm. Og ikke bare det at jeg har lest det, men jeg hadde bønnenød for noen av mine for en tid tilbake. Lang tid tilbake, egentlig. Og jeg ba til Jesus, hvordan skal det gå, sa jeg, med den og den og den. Og da talte jeg, var spesielt en jeg var veldig for.
Og da talte Jesus i mitt øre, med stemme altså. Hele ditt hus skal bli frelst. Ja. Å, halleluja. Ja. Altså, det, vi er vel litt slik, hvertfall jeg da. Tida går, og så har jeg bedt, så skjer ingenting. Men Herren har tidsregninga han. Mm. Han vet når rett tid er. Ja. Da skjer det. Og jeg tenker på alle de som ser på oss nå, som har den bekymringen, Sylvia. Så tenker jeg, tenk om ikke jenta min blir frelst. Tenk om ikke gutten min blir frelst. Hold fast i ordet du. Mm. Og ditt hus skal bli frelst. Det er som en surdeig som gjennomsyrer hele deigen. Og da tenker jeg på motsatt, på en positiv måte. Når Gud begynner i et hjem, i en familie, så er det som det bare utbrer seg til det gjennomsyrer hele familien og gjennomsyrer hele slekta. Halleluja. Vi griper fatt i det og tror på det. Vi står på løftene. Mm. Ja. Jeg tenker på det som du nevnte, at denne sønn som dro fra farsgården. Ja. Han syntes nok det var veldig kjekt å komme vekk fra hele greia. Ja. Visste han på livet, vet du, var ute og prøve seg. Og han gjorde jo det. Mm. Helt til nøden kom over ham. Ja. Han begynte å mangle ting. Mm. Gikk grei så lenge han hadde penger og alt, og kunne bare leve i sus og dus, vet du. Mm. Med venner og... Men så kom fienden også. Og han begynte å tenke at jeg hadde det vel ikke så verst hjemme heller. Mm. Og når faren kaller, så kommer de. Mm. Veldig stort. Bønnebarna. Ja. Mm. Jeg tenker på alle bønnebarna som ser på oss i kveld. Vi kjenner at Jesus kaller på hjertet ditt. Da trenger ikke du lenger å stå imot, men bare begynne å gå. Du vil møte en åpen famn. Du vil ikke møte fordømmelse, men du møter en åpen famn. Mm. Jesus, han døde på korset med åpne armer. Når du vender ditt hjerte til Herren, og du går hjemover, da er det en som står og venter på deg med åpen famn og sier, velkommen hjem. Du er ventet på. Du er ønsket. Du er elsket. Og du skal bli frelst. Du skal ikke gå lenger ute med ufred i din sjel. Men nå er det tid for deg å søke Herren og få fred for din sjel. Amen. Noen kommer fra øst og vest og nord og sør. Ja. Så jeg tror vi kommer til å se masse små bekker som begynner å samle seg. Mm. Det blir veldig vann. Det er det vi har foran oss. Så om det blir noen rystninger da, som gjør for det, vekkelse er jo å bli vekt opp. Ja. Og som mamma sa til meg, det er ikke noe godt å bli vekt hvis du sover godt. Det kan jo være ubehagelig. Det er ikke sånn veldig happy når vekkeklokka ringer. Nei. Det er liksom mange som bare smeller det ned. Det kan bli litt irritasjon når alarmklokkene ringer og du begynner å våkne til. Mm. Og, men det skjer. Mm. Jeg er helt overbevist om at det er noen alarmklokker overalt. Som er i standsatt nå og ringer. Ja. Ja. Og Svein vil sikkert også be frelsesbønn med deg. Men jeg føler at vi skal be en enkel bønn før vi takker for oss her fra studio. Så kan du bare si, Jesus, takk at du vil helbrede mitt frafall. Jeg kommer til deg. Inviterer deg som Herre, inn i mitt liv. Nå skal du være min frelser og min Herre. Takk at du fyller meg med din Hellige Ånd og fører meg på din vei. Den veien som fører til himmelen. Amen. Så enkelt er det. Bli frelst. Bli et Guds barn. Fantastisk. Rosemarie,
Og Sylvia, dere har virkelig rørt hjertene våre her i kveld. Har du lyst til å si noen helt få ord helt til slutt, Rosemarie? Ja, vi får våke og be. Våke og be. Og så se oppover for vår forløsning stunder til. Det var gode ord. Sylvia, tusen takk for at du kom hit i kveld. Og Rosemarie, tusen takk for at du ga din tid og sangene og vitnesbyrd. Og vi kjenner jo dette hjertet bak. Må Gud velsigne dere i livet, og Gud velsigne dere i tjenesten. Og det blir jo veldig spennende fremover å se hvor dere skal ha møter. Og neste gang vi møtes i studio, da skal vi gi seerne tilbud om å kjøpe disse CD-ene. For de er jo ferdige akkurat nå, men da kommer det en ny mulighet. Så det blir nok et skikkelig vellykket det salget med de CD-ene. For det er jo ikke noe dere har hentet fra andre. Det er jo sanger som dere har fått fra Herren selv. Tusen takk, takk for at dere kom. Vel hjem. Og bare velkommen tilbake. Og nå, dere, skal vi se om det har skjedd noe på Kollsenteret.